Hey, du er det søndag. Med i Kantaoi. Og det fint. Palme. 25 grader. En liten pusekatt. En liten pusekatt. Det er en fugleparken, eller? Jeg tar med en tur til Kantaoi i havn. Jeg har ikke noe med den her. Vi går gjennom en greie der, og så kommer det en lang vei. Åh, jeg husker det nå! Så bra. Jeg Guys. Batu, guys. Sawas. Ada yang foto? Ada yang foto ada tak? Her er du tegnende. Ganske tøft. Mest ingen folk. I koronatiden så har turisterne ikke kommet. Litt trist, men det er så flott. Så vi håper jo at det skal komme folk til turister, og vi kan få besøk. Er dere lyst til det? Få besøk av venner, familie, mor, morfar, far, morfar, hæ? Ja, vi savner dem. Selamat menikmati.